President, som jeg nevnte i mitt innlegg, så mener altså kirken selv at forbudet mot kino før kirketid på søndager er foreldet. Politiet som innvilger søknader om dispensasjon sier at de ikke kan se at kino er en krenkelse av det gudstjenestelige liv. Statsråden har uttalt noe til mediene at hun ikke ønsker endring, noe hun gjentar her i dag. Og hun sier at hun heller ikke har registrert at noen har ropt på endringer. Som representanten Almeland påpekte, så er det kanskje først og fremst fordi folk ikke har visst at dette er forbudt, fordi det vises kinoer over hele landet allerede i dag, enten fordi de har fått dispensasjon, eller fordi de faktisk ikke selv var klar over forbudet. President, når selv kirken selv, og også politiet mange steder, mener at dette er et helt unødvendig forbud, hvorfor mener da statsråden at det bør opprettholdes, og burde ikke folk i hele landet ha lik tilgang på kinoer også på søndager? Statsråd Toppe. Takk, president. Etter det jeg har sett preses har uttalt seg opp, som representanten sikkert også viser til, så slår også preses fast at det er viktig å holde på søndag formiddag, at det har et annet vern med tanke på offentlige arrangement. Og så er jo min vurdering å åpne opp for et unntak med kino, så vil hele den paragraf 4 kunne rakne. Og da må jeg ta stilling til det. Ønsker jeg at den skal ha en regel i denne loven om offentlige arrangement på søndag formiddag, eller ikke. At den skal ha en annen regulering i forhold til offentlige aktiviteter før klokka 1 på søndagen, eller ikke. Og komme inn med et unntak ytterligere på kino vil da komme med en røys av andre aktiviteter som da vil være å føle seg forskjellsbehandlet. Kristensen? Ja, president. Som statsråden jo vet, så ligger det allerede en del unntak i denne bestemmelsen i dag. Og jeg undrer meg litt over at de unntakene som ligger der i dag, det igjen er gullstandarden. Det er greit, men vi kan altså da ikke innføre endringer, mindre endringer for å omfatte en aktivitet som kino. Hvorfor er det greit at man skal kunne gå på bibliotek, at man skal kunne gå på Tusenfryd, at man skal kunne gå på andre aktiviteter som i dag er lov, for eksempel idrettsarrangementer for barn? Hvorfor tror statsråden at det hele vil rakne? Jeg tror med respekt å melde at det er et vel pessimistisk syn, men jeg kunne godt tenke meg å høre statsrådens forklaring på hvorfor akkurat dette, for eksempel å tillate kinovisning 2 timer før, vil være det som fører til at denne loven faller i fisk. For jeg tror faktisk ikke at kinoforestillingen vil bli satt opp klokka 8-9 på morgenen. Det handler om hva folk etterspør, og et par timer tidligere tror jeg ikke kan skade. Statsråd Toppe. Takk. Dette forslaget om å ha unntak for også kinoframvisninger kommer jo fra et parti som ønsker hele denne loven skrotet, som ønsker søndagsåpne butikker i hele landet, som ikke ser verdien av å holde søndagen som en annerledes dag, og som vil at de som vil holde åpent skal få holde åpent, og ingen regler eller innblanding. Der har vi et veldig annet syn, for vi mener at vi som lovgivende myndigheter har et ansvar for å legge noen rammer rundt søndagen, som er kommet fra gammelt av og har store gamle tradisjoner, men som også har en moderne funksjon i vår tid. Når det kommer løse forslag i et dokument 8-forslag om å utvide den unntakslister som er, så vil det kunne føre til at andre også vil komme med sine søknader. Og det er jo også slik at det ligger en ventil med at politimesteren kan gi dispensasjon, og det er jo også en viktig del av forvaltningen av denne loven.